Leksjon 1, morgenløp. Hvor lenge løper du vanligvis om morgenen? Jeg sikter på 30 minutter, men noen ganger går jeg lenger. Det er imponerende. Har du en favorittrute? Ja, jeg elsker å løpe ved elven. Utsikten er så forfriskende. Høres fint ut. Jeg pleier å løpe i parken. Det er fredelig der. Parker er flotte for det. Hører du på musikk mens du løper? Noen ganger, men jeg foretrekker lydene fra naturen. Det er et godt valg. Det burde jeg også prøve. Det burde du definitivt. Det kan endre opplevelsen din. Leksjon 2, lokale delikatesser. Du bør definitivt prøve nasjonalretten deres når du er der. Hva er det? Jeg har hørt så mye om det. Det er en risrett med krydder og kjøtt. Veldig smakfull. Høres deilig ut. Jeg elsker å prøve lokal mat. Jeg også. Mat forteller deg så mye om en kultur. Nøyaktig. Hvilke andre retter anbefaler du? Sjømaten er også fantastisk. Fersk og perfekt tilberedt. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. La oss planlegge en mattur når vi besøker. Leksjon 3, gangsterhistorie. Gangstere som Al Capone ble rike ved å smugle brennevin under forbudet. Det er fascinerende hvordan de opererte på den tiden. Høyre? De hadde så stor innflytelse på samfunnet. Ja, og det førte til mange endringer i rettshåndhevelsen. Nøyaktig. Det er en blanding av krim og historie. Jeg lurer på hvor mange historier som fortsatt er skjult. Det finnes sikkert utallige ufortalte historier. Det ville vært interessant å lære mer om dem. La oss se en dokumentar om den gang. Leksjon 4, hydrering og snacks. Hydrering er så viktig under turen vår. Jeg tar med noen smørbrød og frukt til oss. Perfekt. Sunn snacks er det beste. Nøyaktig. De holder energien vår oppe. Og frukt er forfriskende, spesielt i varmt vær. Ja, det er de. Har du en favorittfrukt? Jeg elsker epler. De er også enkle å pakke. Epler er kjempegode. Jeg foretrekker bær til fotturer. Bær er deilig. La oss pakke en blanding av begge. Leksjon 5, Crispy Delight. Jeg hadde det på en restaurant ved sjøen i Brighton. Likte du den sprø røren? Ja, det var deilig. Crunchen var perfekt. Har du prøvd å lage den hjemme? Jeg har. Det er ikke så lett som det ser ut. Hva er din hemmelighet for en god røre? Jeg pleier å tilsette litt sprudlende vann. Det gjør den lettere. Hva med deg? Jeg tilsetter litt øl for smak og sprøhet. Det fungerer virkelig. Det høres interessant ut. Har du en favorittrett å kombinere den med?
Jeg elsker det med fisk. Det er en klassiker, synes du ikke? Absolutt. Fish and chips er et must å prøve på stranden. Hva er din favorittfisk? Jeg foretrekker torsk. Det er flassete og deilig. Hva liker du? Leksjon 6, Remote Work Talk. Hei, har du hørt om selskapets nye retningslinjer for fjernarbeid? Ja, jeg har nettopp lest om det. Det høres fleksibelt ut. Hva synes du om det? Jeg synes det er kjempebra. Jeg kan disponere tiden min bedre. Foretrekker du å jobbe hjemmefra? Definitivt. Jeg elsker stillheten og komforten i min egen plass. Hva med møter? Vi vil ha videosamtaler, men det er fortsatt hyggelig å jobbe i pyjamas. Nøyaktig. Det sparer så mye tid på pendling også. Har du satt opp hjemmekontoret ditt? Jeg jobber med det. Jeg trenger en god stol. Hva er viktig for deg? Et godt skrivebord og en komfortabel stol er et must. Jeg trenger også god belysning. Lys er viktig. Kanskje vi kan hjelpe hverandre med å sette opp våre rom. Leksjon 7, sunn mat. Absolutt, det er avgjørende å inkludere en rekke frukt, grønnsaker og hele kålen. Jeg er enig. Et balansert kosthold holder oss friske. Har du en favorittfrukt? Jeg elsker bær. De er velsmakende og fulle av antioksidanter. Hva med deg? Jeg er en fan av mango. De er søte og forfriskende. Hvordan spiser du fruktene dine? Jeg pleier å blande dem i smoothies. Hva er din oppskrift? Jeg liker å tilsette yoghurt og litt honning. Det er deilig. Det høres flott ut. Det burde jeg prøve. Synes du vi bør spise økologisk? Det kan være bedre for helsen, men det er ikke alltid nødvendig. Hva er din mening? Jeg tror det er verdt det for noen matvarer, spesielt de vi spiser ofte. Leksjon 8, kombinere styrker. Det høres lovende ut. La oss diskutere hvordan vi kan bringe våre styrker sammen. Definitivt. Jeg tror samarbeid kan føre til gode resultater. Hva utmerker du deg på? Jeg er flink til å organisere og planlegge. Hva med deg? Jeg er kreativ og elsker å brainstorme nye ideer. Vi kan utfylle hverandre. Sikkert. Vi kan skape noe nyskapende sammen. Noen spesifikt prosjekt i tankene? Jeg tenkte på et fellesskapsarrangement. Det kan være morsomt og engasjerende. Det er en god idé. Vi kan begynne å planlegge denne uken. Ja. La oss samle noen ideer og se hva som fungerer best. Jeg kan håndtere logistikken hvis du fokuserer på den kreative siden. Leksjon 9, små formål. Hensikten din med å være liten kan være morsom, men igjen, det ville vært skremmende. Jeg ville vært redd for hva som kan skje. Jeg ser poenget ditt. Det kan være spennende, men også risikabelt. Hva ville du gjort? Jeg tror jeg vil utforske det, men med forsiktighet.
Hva med deg? Jeg vil nok sette noen grenser først. Sikkerhet er viktig. Nøyaktig. Alt handler om balanse. Hva er noe lite du gjerne vil prøve? Jeg har lyst til å prøve minigolf. Det høres morsomt og avslappet ut. Det høres flott ut. Jeg elsker minigolf. Vi burde gå sammen en gang. Ja, la oss planlegge en dag for det. Jeg gleder meg. Jeg også. Det blir en morsom utfordring. Leksjon 10, veibeskrivelse. Bare gå rett ned denne veien, den vil være på venstre side. Takk. Er det langt herfra? Nei, bare noen minutter unna. Du vil se det store skiltet. Stor. Jeg setter pris på din hjelp. Går du dit ofte? Ja, jeg elsker atmosfæren der. Det er et fint sted å slappe av. Høres perfekt ut. Jeg kunne trengt en liten pause. Hva pleier du å bestille? Jeg anbefaler kaffen, det er fantastisk. Liker du kaffe? Det gjør jeg. Jeg er alltid på utkikk etter gode kaffesteder. Da vil du elske det der. Fortell meg hvordan du liker det. Leksjon 11, autentisk tapas. Har du noen spesifikke aktiviteter du ønsker å gjøre? Jeg vil gjerne prøve noen autentiske tapas. De høres deilige ut. Tapas er flott å dele. Hva er din favoritt? Jeg liker virkelig patatas bravas. De er så smakfulle. Det er en klassiker. Jeg liker gambas al ajillo, krydret hvitløksreker. Enam? Vi burde gå på en spansk restaurant sammen. Ja. Jeg kjenner et sted som serverer fantastiske tapas. Perfekt. Jeg kan ikke vente med å prøve dem. Når bør vi gå? Hva med denne helgen? Det blir en morsom tur. Leksjon 12, produktive hobbyer. For å holde deg varm om vinteren også, er jeg enig i at det ikke bare er en produktiv hobby. Absolutt. Hobbyer kan være så givende. Hva liker du? Jeg liker å strikke. Det er avslappende å holde meg varm. Det er fint. Jeg liker å bake i de kalde månedene. Baking høres deilig ut. Hva pleier du å lage? Jeg elsker å lage kaker og brød. Det fyller huset med en god lukt. Jeg kan tenke meg. Vi burde ha en bakedag sammen. Ja. Jeg vil gjerne lære deg noen av oppskriftene mine. Det ville vært gøy. La oss planlegge det snart. Leksjon 13, stilletid. Trenger du litt stille stund? Det er smart. Husk å ta pauser. Ja, pauser er avgjørende for å holde fokus. Hva gjør du i pausene? Jeg pleier å gå en kort spasertur. Det renser tankene mine. Hva med deg? Jeg liker å høre på musikk eller lese en bok. Det hjelper meg å slappe av.
Det er gode valg. Det er fint å lade opp. Har du en favorittbok? Jeg elsker mystiske romaner. De holder meg engasjert. Jeg liker de også. La oss dele bokanbefalinger en gang. Definitivt. Jeg vil gjerne høre forslagene dine. Jeg tar med noen neste gang vi møtes. Leksjon 14. Sommerjobber. Datamaskiner eller levering av post. Noen studenter trives med sommerjobben. Det er sant. Sommerjobber kan være en stor opplevelse. Hva gjorde du? Jeg jobbet i en lokal bokhandel. Det var gøy å være rundt bøker. Det høres fantastisk ut. Jeg jobbet på kafé. Jeg elsket å møte nye mennesker. Kaféer kan være livlige steder. Likte du atmosfæren? Veldig mye. Det var travelt, men jeg likte energien. Flott opplevelse. Tror du at du vil gjøre det igjen? Kanskje. Det avhenger av timeplanen min. Hva med deg? Jeg vil gjerne jobbe i en bokhandel igjen. Det var en flott tid. Leksjon 15. Sammensveiset fellesskap. Absolutt. Vi har et sammensveiset fellesskap her. Noen hobbyer du liker? Ja, jeg elsker hagearbeid. Det er avslappende og givende. Hva med deg? Jeg liker å gå tur. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på. Fotturer er fantastisk. Har du en favorittløype? Det er en vakker sti nær innsjøen. Den har fantastisk utsikt. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne gå dit med deg. La oss planlegge en dag for det. Vi kunne pakke en piknik også. Perfekt. Jeg tar med litt snacks. Hva annet liker du å gjøre? Jeg liker også å male. Det er et kreativt utløp for meg. Leksjon 16. Interessante ingredienser. Har du hørt om ingredienser som finnes i drinker som melk eller øl på grunn av beiteteknikken? Ja, det er fascinerende hvordan forskjellige smaker kommer fra oppdrettsmetoder. Nøyaktig. Kvaliteten på fôret kan virkelig endre smaken. Jeg liker å lære om matens opprinnelse. Det gir dybde til det vi spiser og drikker. Jeg også. Har du en favorittdrink du liker å utforske? Jeg elsker å prøve forskjellige typer te. Hver har sin unike smak. Det er interessant. Jeg foretrekker kaffe. Det er så mange varianter å oppdage. Kaffe kan være komplekst. Har du prøvd noen unike blandinger? Ja, jeg prøvde nylig en fruktig kaffe. Det var overraskende bra. Leksjon 17. Komme inn i fotografering. Hei. Egentlig har jeg begynt å fotografere. Det er ganske spennende. Det høres fantastisk ut. Hvilken type fotografering liker du? Jeg elsker landskapsfotografering. Å fange naturen er så givende. Naturbilder er vakre. Har du et favorittsted?
Det er en fantastisk nasjonalpark i nærheten. Naturen er fantastisk. Jeg vedder. Jeg vil gjerne bli med deg på en fototur. Det ville vært gøy. Vi kunne dele tips og lære av hverandre. Ja. Hvilket kamera bruker du? Jeg har et DSLR, men jeg lærer å bruke det bedre. Leksjon 18. Plantebaserte dietter. Jeg leste nylig en artikkel om plantebasert kosthold og ville prøve noen oppskrifter. Det er flott. Plantebaserte måltider kan være veldig deilige. Har du prøvd noen? Ikke ennå, men jeg gleder meg til å eksperimentere med forskjellige ingredienser. Jeg elsker å lage veierører. De er raske og smakfulle. Det høres bra ut. Jeg vil prøve å lage en solid suppe. Supper er perfekte for enhver årstid. Hvilke ingredienser har du tenkt å bruke? Jeg vil inkludere linser og en rekke grønnsaker. Det høres næringsrikt ut. Jeg kan dele noen gode oppskrifter med dere. Det ville vært kjempebra. La oss lage mat sammen en gang. Leksjon 19. Håndterbare trinn. Mindre håndterbare trinn kan fungere. Hvordan takler du store oppgaver? Jeg deler dem ned i mindre biter. Det gjør dem mindre overveldende. Det er en smart tilnærming. Skriver du ned oppgavene dine? Ja, jeg fører en sjekkliste. Det føles godt å markere ting. Det gjør jeg også. Det holder meg organisert. Hva hjelper deg å holde deg motivert? Jeg belønner meg selv etter å ha fullført oppgaver. Det holder meg spent. Belønninger er flotte. Jeg liker å unne meg en matbit. Det er en god idé. En liten godbit kan gjøre en forskjell. La oss dele flere tips om å være produktiv neste gang. Leksjon 20. Tid for en ny. Trenger du en ny? Ja, du har rett. Jeg tror det er på tide å oppgradere den bærbare datamaskinen min. Jeg kan relatere. Min gamle er så treg. Hvilke funksjoner ser du etter? Jeg vil ha noe lett med god batterilevetid. Det er viktig. Jeg trenger en bærbar datamaskin som kan håndtere grafikk til prosjektene mine. Godt valg. Har du sett på noen modeller ennå? Ja, jeg har undersøkt noen alternativer på nettet. Det er smart. Anmeldelser kan være veldig nyttige. Nøyaktig. Jeg vil være sikker på at jeg får best mulig verdi. La oss sammenligne funnene våre og hjelpe hverandre med å velge. Leksjon 21. Jazz og rockemusikk. Jeg har kombinert jazz med rockemusikk. I dag har noen musikere blandet jazz med hiphop også. Det er interessant. Fusjonen av sjangere skaper unike lyder. Absolutt. Det bringer friskhet til musikkscenen. Har du en favorittartist som blander disse stilene? Jeg liker veldig godt å høre på Kamasi Washington. Musikken hans er utrolig. Jeg elsker arbeidet hans. Måten han inkorporerer ulike elementer på er imponerende.
Ja, det er inspirerende. Har du prøvd å høre på noen lokale fusjonsband? Jeg har. Det er et flott band i byen som blander jazz med funk. Det høres gøy ut. Vi burde sjekke dem ut sammen. Leksjon 22, stilig utseende. Det ser stilig ut nå. Imponerende. Hva med den ødelagte delen? Jeg er glad du liker det. Den ødelagte delen må skiftes. Har du funnet en erstatning ennå? Ikke ennå. Jeg leter fortsatt etter det rette stykket. Jeg kan hjelpe deg å se. Det er alltid lettere med en second opinion. Det ville vært flott. Jeg setter pris på din hjelp. Ikke noe problem. Vi finner noe som passer perfekt. Jeg håper det. Jeg vil at den skal se så god ut som ny. Jeg er sikker på at vi vil lykkes sammen. La oss starte søket. Leksjon 23, hold deg motivert. Tips for å holde deg motivert inkluderer å sette mål og spore fremgang. Absolutt. Mål gir oss retning. Hvordan sporer du din? Jeg bruker en planlegger for å skrive ned mål og tidsfrister. Det er en god idé. Jeg foretrekker å bruke en app for påminnelser. Apper kan være veldig nyttige. De holder alt organisert. Nøyaktig. Hva slags mål setter du deg selv? Jeg fokuserer på både personlige og profesjonelle mål. Hva med deg? Jeg setter meg treningsmål og læringsmål. De utfordrer meg. Det er fantastisk. La oss motivere hverandre til å nå våre mål. Leksjon 24, shoppingmoro. Har du noe imot når jeg skal handle? Ikke i det hele tatt. Du vil ha mye moro med å utforske. Hva ser du vanligvis etter når du handler? Jeg elsker å finne unike klær og tilbehør. Det høres spennende ut. Har du en favorittbutikk? Ja, det er en liten butikk i sentrum som jeg elsker. Jeg burde sjekke det ut. Har de godt salg? Ja, spesielt i ferien. Stor. Jeg gleder meg til å handle med deg. Leksjon 25, Franklins nysgjerrighet. Har du hørt om Franklins trykkerivirksomhet? Det var virkelig vellykket. Ja, jeg leste at han også var veldig interessert i vitenskap. Hva gjorde han? Han utførte mange eksperimenter. Han studerte for eksempel elektrisitet. Det er fascinerende. Fant han på noe viktig? Ja, han oppfant lynavlederen. Det var en stor sak den gang. Wow. Han kombinerte virkelig interessene sine. Hva annet utforsket han? Han studerte også Golfstrømmen. Han lager kart for å hjelpe sjømenn. Det er imponerende. Det viser hvor nysgjerrig han var på verden. Nøyaktig. Nysgjerrighet kan føre til fantastiske oppdagelser. Leksjon 26, livets utfordringer.
Har du noen gang følt at noe ikke stemmer i livet ditt? Ja, jeg føler det ofte sånn. Det kan være overveldende noen ganger. Hva tror du forårsaker disse følelsene? Jeg tror det kan være mange ting, som stress eller personlige problemer. Synes du det er nyttig å snakke om det? Definitivt. Deling bidrar til å lette belastningen. Hva med å ta pauser? Tror du det hjelper? Sikkert. Litt fri kan endre perspektivet ditt. Jeg er enig, noen ganger kan bare det å gå vekk bringe klarhet. Leksjon 27, strandeventyr. Elsker du å gå på stranden? Og ja, surfing er en av mine favorittidretter. Det høres spennende ut. Har du prøvd det ofte? Jeg prøver å gå når jeg kan. Bølgene er spennende. Jeg kan tenke meg. Hva annet liker du på stranden? Jeg elsker å bygge sandslott og samle skjell. Det er morsomme aktiviteter. Har du noen gang sett en solnedgang der? Ja. Solnedganger på stranden er fantastiske. Jeg vil gjerne oppleve det en dag. Leksjon 28, italiensk mat. Jeg har hørt mye om italiensk mat. Det er utrolig. Smakene er så rike og mangfoldige. Hvilke retter anbefaler du å prøve først? Definitivt pasta og pizza, men ikke glem gelatoen. Gelato høres deilig ut. Jeg gleder meg til å smake den. Du bør også prøve bruschetta, det er en perfekt forrett. Jeg elsker å prøve nye forretter. De setter alltid tonen for måltidet. Nøyaktig. Italienske måltider handler om å dele og nyte sammen. Høres ut som en fantastisk opplevelse for meg. Leksjon 29, fotoalbum. Har du tenkt på hvordan du organiserer fotoalbumet ditt? Ja, jeg synes det er en god idé å legge til konvolutter for ekstra bilder. Det holder alt ryddig og gir mulighet for flere minner. Nøyaktig. I tillegg gir det et personlig preg til albumet. Har du noen spesielle temaer for albumene dine? Jeg liker å organisere dem etter årstider eller arrangementer. Det gir mening. Det er gøy å se tilbake på den tiden. Absolutt. Hvert album forteller en unik historie. Jeg elsker det konseptet, det får minnene til å vare lenger. Leksjon 30, turplanlegging. Er du spent på din kommende tur? Ja, jeg kan ikke vente. Vi bør planlegge alt nøye. Avtalt. Planlegging i forkant bidrar til å unngå stress i siste liten. Og det sørger for at vi nyter hvert øyeblikk av turen. Hva er det første vi bør planlegge? La oss starte med overnatting, det er alltid tryggere å bestille på forhånd. Det er en god idé. Jeg hjelper til med forskningen. Perfekt. Sammen kan vi finne de beste alternativene. Teamarbeid gjør planleggingen så mye enklere.
Leksjon 31. Inkludering er viktig. Synes du inkludering er viktig i grupper? Ja, når alle føler seg inkludert, er de mer engasjerte. Det er sant. Det bygger et sterkere fellesskap. Nøyaktig. Inkludering fremmer kreativitet og samarbeid. Hvordan kan vi fremme inkludering i våre aktiviteter? Vi kan oppfordre alle til å dele sine ideer. Det er en flott start. Å få plass til alle stemmer er nøkkelen. Høyre. Og det hjelper alle til å føle seg verdsatt og respektert. Jeg elsker hvordan inkludering kan forandre en gruppedynamikk. Leksjon 32. Byflukt. Jeg har ønsket å rømme byen en stund. Det høres forfriskende ut. Noen steder i tankene. Kanskje en hytte på fjellet eller et strandhus? Begge høres fantastisk ut. Naturen kan være så beroligende. Jeg er enig. Foretrekker du fjellet eller stranden? Jeg elsker stranden. Lyden av bølger er så beroligende. Jeg kan se hvorfor. En strandferie ville være perfekt. Ja. La oss planlegge en helgetur snart. Jeg gleder meg allerede. Leksjon 33. Spesialmåltider. Har du spist noe spesielt i det siste? Egentlig ikke, bare en sandwich fra kafeen. Noen ganger er enkle måltider det beste. Ekte. Men jeg savner å prøve ny mat. Hva er det siste spesielle måltidet du likte? Jeg hadde en herlig middag på en ny restaurant forrige måned. Det høres fantastisk ut. Hva spiste du? Jeg prøvde deres sjømatpaella. Det var deilig. Det skal jeg prøve neste gang. Leksjon 34. Handleliste. Hva står på handlelisten din for i dag? Jeg trenger melk, brød, egg og litt frukt. Høres ut som en sunn liste. Ja. Hva med deg? Jeg trenger litt snacks og noe å drikke. Stor. La oss sørge for at vi ikke glemmer noe. Avtalt. En god handleplan gjør det enklere. I tillegg kan vi spare tid i butikken. Nøyaktig. La oss komme i gang da. Leksjon 35. Utforske sammen. Jeg vil snart utforske et nytt sted. Det høres fantastisk ut. Hvor tenker du? Kanskje en nærliggende by eller en nasjonalpark. Begge alternativene høres bra ut. Jeg elsker naturen, så en park kan være forfriskende. Og byutforsking kan også være så gøy. Ekte. Vi kunne gjøre begge deler i forskjellige helger. Det er en perfekt idé. La oss planlegge vårt første eventyr snart.